Hvis du er opptatt av gode veier, ikke bare planer om gode veier, men å gjennomføre de og bygge de, da skal du stemme Fremskrittspartiet. Vi skal bygge bedre bo- og arbeidsregioner, sørge for at attraktivt for folk og næringsliv å investere, flytte til et område, fordi at de vet at infrastrukturen fungerer. Med Fremskrittspartiet så får du bedre veier.